Jeg heter Philip Spillmann, og jeg er utdannet som gullsmed. Og så jobber jeg som kunsthåndverker, smykkekunstner. Også litt med objekt og skulptur. Og det er tredje gang jeg deltar i årsutstillingen. Jeg gikk da i en gullsmedlære i 90-tallet i Sveits. Det var liksom en yrke jeg var veldig fascinert av. Og håndverk, det ville jeg vil lære et håndverk. Og så flyttet jeg til Kautokeino i 2001 for å jobbe som gullsmed der. Og så har det etter hvert litt sånn parallell oppstått behov for å bruke kreativitet litt på en annen måte. Og utforske materialer og form og uttrykke seg og så videre. Jeg blir da medlem av Norske Kunsthåndverkforening også. Og det var også en stor motivasjon på en måte. Fordi jeg fant det spilte seg en plattform hvor man kan liksom vise det man lager. Ikke bare sitte i sin krok og bare gjøre det og så forsvinner det i skuffen liksom. Så man hadde mulighet til å delta i utstillinger og så videre. Og det fantes et miljø. Det var veldig viktig. Så det er veldig motiverende. Verket som ble antatt til årsutstillingen, det er en brosje jeg har laget. Den er laget i forskjellige materialer. En er plast jeg fant, jeg husker ikke hvor, jeg tror det var på Lofoten eller noe sånt. Jeg gikk tur i fjæra, så finner man jo ofte sånn plast fra, kommer fra fiskeri, typ garnringer og garntrålkuler som det her. Det er en trålkul. Skikkelig 70-tals plast, made in Denmark. Men der fant jeg sånn en liten bit. Og den hadde sånn hvit linje i midten, og det minte liksom om fargen av laks. Og en liksom, så jeg skjærte liksom ut en typ laksekotelettaktig form, og så lager jeg en konstruksjon i sølv på baksiden med stålnål og sånt. Og, så det kan være som en brosje, og samtidig kan det stå som et objekt. Og så er det laget små skruer for å sette det sammen i sølv. Og derfor fikk den titel Screwed. Jeg bruker ganske forskjellige materialer. Jeg har jo da jobbet veldig mye. Som gullsmed har jeg jobbet med selvfølgelig gull og sølv og verdifulle stein og så videre. Liksom. Og så har jeg brukt mer ukonvensielle materialer i smykker som ja, det er ofte blitt ting jeg har funnet. Ofte ting jeg har funnet på turer, i form av søppel, eller på loppemarked, eller på hvor som helst egentlig. Så det er ofte et materiale som jeg blir fascinert av på et eller annet vis. Eller jeg ser noe i en slags assosiasjon som jeg da prøver å jobbe med. Så det, akkurat den delen er ikke så veldig planlagt. Det bare dykker opp. Men det er spennende å utforske, liksom, bruke mitt tradisjonelle verktøy og utforske materiale som egentlig ikke ment å jobbe med. Altså inspirasjon, det er bare inntrykk og greier som samles liksom på et eller annet vis, og så kommer det, så forarbeides det, og så kommer det liksom ut i et eller annet form. Det er liksom en gryte som da kokes kraft av på en måte, men blir til det blir liksom. Vanskelig å si sånn helt. Definere det. Jeg tror det er bare en behov man har. Og så en stor motivasjon er for meg, som er viktig for meg, er håndverket. Altså jeg er fascinert av håndverket og prosessen. Det å liksom jobbe der med tidskrevende prosesser. Man går helt inn i en verden, liksom meditativ. Tankene flyter, en tilstand også, som jeg er veldig glad i. Spesielt i en verden som er veldig, ting skjer bare alltid veldig fort i dag, så jeg synes det er en fin kontrast å ha, å sitte og jobbe liksom. Sakte. Det er bra. Nesten en protest.